Spisebrikke med sirkler langs en linje. La meg vise deg hvordan jeg gjør det. Hei, jeg heter Nina, dette er mitt syrom, og velkommen til serien min Nina Syrom. Jeg har fått dette sirkellinjalsettet av Pfaff, Circular Attachment. Og med dette har jeg også fått maler som ligger både inni her, og jeg har fått separate maler til å lage figurer. Men jeg er fremdeles der at jeg synes det er kjempegøy å bare sy sirkler. Så dette har jeg ikke fått utforsket ferdig enda, og derfor så kommer det enda en film av meg med hvordan du benytter bare det helt enkle systemet til å lage faktisk denne gangen disse sirklene her. Jeg synes det er veldig gøy å utforske de mulighetene som er, og dette synes jeg var skikkelig morsomt. På en måte så føler jeg at jeg gjør om en vanlig symaskin til en broderimaskin, for du kan plutselig gjøre så veldig mye mer, og sirklene blir jo helt perfekte. Uansett, det er en ting som er kjempeviktig når du holder på å sy sirkler, og det er stabilisering. Du kommer ikke under stabilisering. Og det er fordi at 4 ganger på en sirkel, så er du på diagonalen av stoffet, og på diagonalen, da har du veldig god stretch. Det kan du prøve hvis du drar i det på skrå. Så det betyr at du er nødt til å få matet dette jevnt i apparatet, for å få det til å bli bra. Jeg har ikke hatt noe ekstra stabilisering på denne. Jeg har brukt en ganske tykk tongeri på utsiden. Jeg har brukt en bomullsvatt inni, fordi det var en rest fra et annet prosjekt. Og jeg har brukt et helt vanlig bomullslerret på baksiden. Derfor har jeg ikke hatt noe ekstra stabilisering her, for dette var ganske solid i seg selv. Denne lukkekanten, eller kanten ytterst, som du syr på helt til slutt, den skal jeg ikke vise deg i denne videoen. Jeg har en helt egen video på det, som jeg har laget i forbindelse med et prosjekt jeg har kalt 60-meteren. Der er film nummer 4. Den viser bare hvordan du syr på denne lukkekanten. Og det var hensikten med å dele opp 60-meteren på den måten jeg gjorde, at vi da hadde den filmen å gå tilbake til ved senere anledninger. Så den filmen linker jeg under her på YouTube, og den må du gjerne ta en titt på når du kommer så langt at du skal sy på kanten. Jeg tenker at vi rett og slett bare går i gang. Når du skal klippe til forstykke, bakstykke og vatt, så klipper du de større enn ferdig klippemål til slutt, i tilfelle ting forskyver seg litt, og du må renskjære. Så mitt ferdige klippemål på disse har vært 32 ganger 40 cm, eller for de som jobber i tommer, så det er 12,5 ganger 16 tommer. Så da begynner du altså med, la oss si i hvert fall at du har 5 cm ekstra i hver retning minst. Så legger du stoffene oppå hverandre, stryk de først, legg de oppå hverandre, og så hvis du vil så kan du nåle de litt fast rundt omkring, men vi skal også glatte på disse stoffene når vi syr. Jeg starter med å montere opp platen på stingplaten, for den til å passe ned i de 2 hullene, og fra nå av passer jeg på at jeg ikke bruker kniven til automatisk trådkutt, for den blir slitt. På stoffet mitt har jeg tegnet opp en linje som går litt på skrå, helt vilkårlig. Den er helt rett, men den går helt vilkårlig på skrå. Og det er langs denne linjen jeg hele tiden skal ha senterpunktet for sirklene mine. Så det betyr at det er der jeg skal ha knappenålen, eller stiften. Og jeg begynner egentlig vilkårlig, men litt mot den ene siden, og sy en sirkel. Jeg skal hele tiden jobbe meg utover, så jeg begynner alltid med den innerste sirkelen og jobber meg større og større. Og etterpå når jeg skal på en måte ha ekko av disse sirklene, så jobber jeg igjen utover, vekk fra denne sirkelen, langs linjen. Når jeg har sydd den første sirkelen, så burde jeg faktisk begynt på den andre siden, og da kunne jeg bare stoppet egentlig med nål nede. For nå er jeg nødt til å ha nålen fast, og så må jeg flytte senteret langs linjen jeg tegnet. Sånn at jeg nå begynner i ytterkanten av sirkelen, mens det er senterpunktet som flytter seg. For jeg ønsker nå å ha en sirkel hvor det er masse små sirkler inni, men de er forbundet da i ene siden. Og sånn flytter jeg utover helt til jeg er fornøyd med sirkelens størrelse.
Nå har jeg sydd den siste sirkelen jeg vil ha i akkurat dette motivet, så nå skal jeg begynne å lage ekko langs sidene. Så da beholder jeg avstanden slik at det blir maks størrelse på sirkelen. Så jeg flytter ikke på den, men jeg flytter på hvor jeg setter stiften hen. Og så snurrer jeg på armene, sånn at jeg snurrer helt til jeg treffer sirkelen, sånn at jeg begynner fra en sirkel, og så slutter jeg når jeg kommer og møter sirkelen på den andre siden. Og det gjør jeg nå begge veier. Så når jeg har gjort det ut til den ene siden som jeg holder på med her, så gjør jeg det på den andre siden nå. Og da så gjør jeg flere og med forskjellig avstand. Som sagt, den stiften må alltid stå i den markerte linjen. Det det som gir effekten her. Og så stopper jeg, som sagt, når jeg treffer sirkelen på den andre siden. Dette gjentar du nå gang på gang til du har fylt hele spisebrikken din. Da er jeg ferdig på den ene siden, så nå skal jeg gjøre akkurat det samme på den andre siden, og da er spisebrikken faktisk ferdig. Så jeg klipper alle de løse trådene, sånn at de ikke henger seg fast når jeg snurrer på den. Og sånn ble den når den ble ferdig. Da har jeg sydd sirkler til begge retninger, og krittet det forsvinner. Når jeg skal renskjære, så begynner jeg med den ene lange siden, og skjærer den, og så skjærer jeg vinkelrett, sånn at jeg får en kort side, og så begynner jeg å måle. Og størrelsen jeg skulle ha var 32 ganger 40 cm, eller 12,5 ganger 16 tommer. Og til slutt så sa jeg siste langside. Når du har kuttet dette, så er du klar for å sy på lukkekant, og det finner du i filmen som er nummer 4 om 60-meteren, og den har jeg linket under her på YouTube. Så finn den, og så får du sydd på lukkekant, så er spisebrikken din helt fiks ferdig. Synes du det er like gøy å sy ring som meg? Altså jeg må jo si det at bare det å sitte og se på filmen selv når jeg har spilt den inn, jeg blir helt fascinert, og sånn blir det jo når jeg sitter med symaskinen også. Har du andre tips til ting du vil at jeg skal ta og lage film om, så må du veldig gjerne legge det i et kommentarfelt, så skal jeg plukke det opp og se hva jeg kan gjøre med det.
Jeg håper du har lyst til å gi meg en tommel opp, for det betyr så lite for deg og så mye for meg. Så ses vi neste søndag til nye prosjekter. Ha det bra!